du vil kan gjøre er jo bare å bombe hele byen med atomer. Og battleship og destroyer, så bruke noen turns, men eller en eller to turns, så ta over, men da nuker du ikke. Fordi nuken kommer til liksom, jeg har allerede nuket alt her. Men hvilken av de to byene føler du burde beholde, og hvilken burde du kaste? Ja, det er sant, fordi de er begge veldig clean med hverandre, skal vi se. Ja. Oljen der er nice. Oil is nice. Jern. Iron er nice. Den er også olje. Chocolate. Og 1, 2, 3, 4, 5. Ok, den får den. Oljen der er litt sånn, eh. Yeah. Aluminum, eh. I don't need oil. Nah. Så, du føler at Umgugundulub. Så du kan tenke til bare nyke noen bamba, og så bare ta en destroyer inn, og så ta den. Yes, fucking delete that piece of shit. Yeah. That's like, Du bør glede deg til nuclear missile, det er enda en enda sterk. De er store som helvete. Det er bare sånn, jeg tar meg bare med nuclear missile, er det at du, i det området den treffer, så bare gjør den ekstremt mye mer damage. Men... Åh, det er det. Nei, det er bare det City har alltid en til. Det er litt rann. I hvert fall er det ikke så dritbra. Du er just... Du er just... Du kan gå der. Og... Du kan gå der. Du kan prepare for just rushing down here. Just... fucking take over everything. Also, oh wait, yeah, right, wait, you're out of loot. Bare gjør den klar til å angripe den jævla unit. Oh, no, oh, you're 1, 2, 3, yeah, he reaches. One, two, three, due to declaration of war, yeah. Spy. Yeah, share and treat, there you go. Next turn. Enemy. Han har hatt det der, på høyre siden. Give him a taste of the boombas. Boom. No. Kan flytte en bort og så angripe. Det som er bra med The Summary som du oppdaget, er at hvis du angriper, så bør du ikke angripe tilbake heller. True. Skal vi se, du... you really don't have anything. You're all useless. Fucking worthless. Everything is. Oh wait, damn. One turn. Into nuclear submarine. Where are they? Where the fuck are they? Salmon in here. Salmon. Oh, I don't know. Okay, guided missile. Okay, so 1, 2. We can't load the nuclear missiles for carrier. Jeg husker ikke, men da gå og ta guided missile. Den kan byttes til båt, du ikke? No, I can't. Men du har vel nok plass, du har sett, tror jeg. Nei, du, nei, det har to plass. Nei, den kan ha fly, men den kan ikke ha missiles, nei. Ok, ja, men, actually, I should save my gold, because I'm... Yes. Så snart så bare du kommer til å finne seg internasjonal. Uansett kjempe, så får du golden tilbake. Ok, hva gjør vi nå også? Battleship først. Battleship? Eller bomber, du kan velge. I wanted to try battleship. Battleship, der. Sangrip. I love them. I
Okay, we got it. Okay, so it. Okay, so maybe it has some overlap. Og umedkundulubulu. This is just literally just C, and there's like really nothing. Race. Let's turn it. There we go. Alright. Alright, you can just stay there. I want to destroy it, kinda. Du kan se neste du skal ta over er Det her er jo innbenyningen. I stedet for benyning så er det ulubulubulubulubul. Ja, og så tar du samme gruppe du må du ta. Bob lean. It reaches, holy shit. When they just soften it up a bit. Boom. Alright, what's the next bomb? That's this one. You're gonna bomb that as well. For det, noen bomber kommer til å race til Grand Jersey. Så, men de kan bare Det er bra er at du vil ha, for at fighterne og bomberne kan angripe en unit som prøver å ta over noen bomber uansett. Og one turn to nuclear submarines. Han kan bare bli der og beskytte de to. De har jo egentlig protection, they have a fighter jet. Four bombers. I guess I could attack, or I could just do those. Great general. No, I think maybe. What does the air sweep? What air sweep here again? I don't fucking know. Just. Oh my god! Terrain modifier, fortification bonus, rough terrain defense bonus. Holy shit! Let me just try it. See what it does. The air patrol your fighter current no resistance. Ah! It's like an air patrol, I see. So it like clears. Oh, that, wait, no, hvis det er noe air shit der, så vil den angripe air shit. Okay. So basically, it's some suicide kamikaze bomb nest. I tror hvis det er noe air shit, tror jeg. Ja, det er bare et halvår. One more turn and I can put this baby in. Oh yes. They guard it, can you turn off? Yeah. Wait. Admiral, you go there. There. Capable of carrying two missiles, yeah. Oh my god. Allows the construction of bomb shelter, which significantly reduces population loss from a nuclear attack. So that's like a counter measure. Ah, yes! Boom! Also then, also on the side. Oh yeah, there we go. Load up the guy. It's fucking good though. Okay, out of moves. Okay. Men har du noen flere guide? Der er en guide. Takk. Skal vi se. Du har en til guided missile med en turn. Det betyr at du kan fylle opp en guided missile og en nuclear i den andre submarine også. Perfekt da. Nei, du har ikke. Ok, yes. Bombshell, the CN Tower, National Visitor Center. You
Military Academy. Archon. Archon. Stock. Där stocken. Så reduces population. Nuclear attack. Wealth. Ja, all this about international games, international yeah. games, international. Ska vi se. Ska vi se. Så ska vi se. Du kan uppgradera din båt, du har inte pengar men du kan uppgradera din nuclear som är där. Det är grunden att det kan bli cash nu när jag har för att det är splint eller trade routes som vinner med Ukubuga Kevin. Ukubuga program och kapugan. Should I send them to Ulundina? Men det är nej, kan jag sända till Shushu. Ska vi se, du har sådana trade routes. Ska du ha några trade routes som är inne i gränsen dina som inte lagar några pengar? Except Marek to Kwadaka. Kwadazuka doesn't make money. It's oh, that's this one to make them productive. Yeah. Yeah. But yeah, that's fine. Alright, I am the can I nuke again? Yes, I can bomb. So you can try to take over Mugundulubulu. Yes. Send over a battleship and a destroyer. Hva er attack range? Der, 1, 2, 3. Det er perfekt, det er der. Send over dit. Boom. And then? Attack. Boom. Prepare for like, attack. Ja, yeah, you can attack. Okay. It's a bomber. Kaboomba. Njom. Du har angripet en jævla karaval, eller en karaval? Karaval? Jeg vet ikke. På høyre siden der. Karaval. Ah, hell yeah. Yeah. Annex. Oh, this is occupied. Altså kan du sende en fighter og ta over karavellen, tror jeg? Skal vi se. Karavellen? Kan jeg gjøre det? Ja, det kan jeg gjøre, skal vi se. Sånn. Boom. No! Akkurat utenfor. If I move this, like, to here... Yep. Probably best. Ja, boom. Boom, nei. Boom. Boom. Der, ja. Der. Damn, that's fucking busted as shit. Holy shit. Mew. Brrr. It survived. Carrier. Choose production. Airport. Oh god, they have a windmill. Windmill. Yeah, windmill. De har dem, det er bare at du har angrepen, så mister du mye av dem. Factory. Factory. Harbor, harbor, harbor. Harbor. Også... No. Også walls, sikkert. Ja, det ser bra. Du
you just died. Fucking moment. Yes. Skal vi se. Det gjør noe bit. No. Great, I am at minus one. Minus one. Yeah, those are not making gold. All my cities are focused on international games. Hvor langt har du kommet på international games nå, egentlig? How do I see that? Det var en måte å se på den. Gaia! Civilization of Scripture 2037. 51% completed. 51%. Du får, jeg kan si at du kommer til å få en. Du kommer til å få jævlig mye. Du kommer til å få, du ser, parade, og så du kommer til å få mer happiness. Du kommer til å få mer happiness og influence. Du kommer til å få tourist increase by 100% og en free policy. That is totally worth my deficit of money, holy shit. Ellers er det bare minus 1, da. Ja, det er bare... Hvorfor det? Du har laget en guide min. Kastet over til submarine din. Du har en nuclear missile og en guide missile du kan kaste over. Det er sant. Det er på... Den her er det ikke. Nei, vent. Jo. Manila. Oh wait, it's out of order. Hva er den andre guide-missalen din da? Er den i produksjon? Ja, den er i produksjon her. En turn? Ja, disse turnene. Yes. Then you will produce a... Five uranium. Yes! Should I really... Like, jeg har allerede to nuclear bombs. Eller jo, jeg vet hva jeg burde få med. Jeg har ikke noen nukes her som jeg kan egentlig overføre, så... Jeg har ikke noe vits å oppgradere. Eller jo, eller... Oppgradere dem så får de jo bedre, så da er strength, så... Ja, de gjør det. Oh god, yes. worth it, also, I will have one gold. Ok, nei. Ok. Ikke gjør det. Bombs. Bombs? Neste du skal ta over er noen gomba, så du burde sende båter til. Yes. Ja. Eller jeg burde få det over. Hvilken by har du lyst til å ha? Bilavo eller noen gomba? Den ser bedre ut enn... Desert Isle, Blood Plains Desert, Silver Mine, men det er så 1, 2, 5, 4, 5... 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so wait, that's blocked off. That's right. They already have this. Wait. Hvilken er det den tilhører? Iron? No, aluminum. Ja, den tilhører Nogumba. Nogumba. Hvis jeg deleter Nogumba og får Vatican City eller IF til å ta over... den. Ja. Fordi... Det er mulig det. Ulundi må jeg ta over uansett. Ja. Balavayo is like... I guess it's sugar. 1, 2, 3, 5. Wow, you get a lot. 5, 4, 5. 4, 5. It's like, I don't see the point of these cities at all. Like, det er ikke noe vits å beholde de byene der. Nei. Ingen av dem, egentlig. Det er sånn, 1, 2, 3, 5. To er ikke verdt å... Du kan jo velge da, om du har lyst til å ha
Vent da, får du se. 1, 2, 3, 4, vent da. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Kan jeg, kanskje noe gumba er best på alle, vet ikke. Det på sånn 90% C. Garbage, ja, men garbage, det bare garbage, at, garbage. Det er bare at den andre byen, Bolavar, hva faen er det? Bolavar. Ja, den er vel nærme hovedstaden. Ja, den er litt for et nærmest. Og hvis du... Ja, og så hvis Onogumba kommer til... Onogumba kommer til å ta over det Bolavo kommer til å miste også, yes. Og det kommer hovedstaden til å gjøre også. Ja, pluss det er coastal. Coastal city. Ja. This one is just, what the fuck? Nuke time! Men det blir... Ja, du blir ventet, for det sånn ser ulv... Ser du det? Hæ? Ulundi healer nå, ser du ikke det? Den er på grønn igjen. Ja, så jeg burde egentlig bare ta og... Sa de... Mobilisere mot Botry litt, ja. Ja, du... Sleep. Ja, karavanen angriper byen din. Det er kvadrusa kan fire på en enemy. Åh, hvor? Jeg kan load another missile. Skal jeg lade 2 igjen? 2 igjen, ja. Men du skal lade liksom 1 i hver, 1 nuclear og 1... Du har bare 1 nuclear missile. Dette er 1 missile. Ok, der er jeg på om sånn igjen. Sånn, der er den full. Da kan den flytte på seg. I'm stupid. Wait, så kan jeg... Ja, da kan den flyttes på seg, så da kan den flytte mise, da kan den flytte ny, den bort. See, where do I want to nuke? I kind of want to nuke these with them. Ja, du kan gjøre det, så det er bare holde den innenpå området der, så gå til Bulavo. Bulavo, yes, her ja. Ja. There we go. Og du kan, du har en fiende innenfor ene biene. Hey. Hello. There we go. Actually, sideways. Hey, you motherfucker, what are you doing? Just waiting for us, I don't care. Dumbasses, you're just sitting on your ass doing nothing. This one will stay. This one will stay. Stay, så du kan lage mer missiles til å sette under det. Trade. No, wait. Yeah. One... Sure. Så du kan ta bort nuclear fra den der, ja. Sånn. So, hey, I'm gonna load up these fuckers. Og så burde jeg altså ta bort videre opp hvis jeg skal begynne å angripe her. Ja. Jeg kan ta de opp hit. Så det eneste du ringer er å ha... etter annet som er det. Etter der, så... Jeg skal delete den, jeg skal ta over den. Kanskje jeg kan load opp det fly på EFK etter... Nei. Jeg vet ikke, det er så langt unna, det kommer til å bruke så lang tid. Kanskje jeg bare... Men du burde faktisk gjøre om en av byene dine fra World Games og ta og gjøre til penger. Det er helt sant, for nå er jeg på Rokus på. Her da, den er pluss 1. Den er pluss 1. Sorry. Yeah. Well, internet games. Wow. Oh, wow. Oh, hey. Wow. I actually have... Oh. That's really the same. Holy shit. This shit. Optimized as fuck. Holy shit. That's bad. I think the city should optimize as fuck. Yeah. What? How'd you expect? Oh, because I don't expect this.
this one will hit Yes, det er noe greit. Ja, skal vi se. One turn is in the upper house. I fucking moved. I think he moved. Problemet du har gjort nå det som du ser at du har laget heter det? Ettersom dere har laget Apollo-program, og dere har laget en spacecraft-sted, ja. Så er det der du må lage, nei, aktivere spacecraft-ting du lager. Ah. Du ser spacecraft-shuttlen der på høyre film. Har du ikke noen battleship? Du har også en cannon der også, fuck. Kanskje kan sette... Du har en destroyer du kan bruke også. Kan ikke med de, yes. Kan battleship. Du har en sånn bomberne. Du angriper unitsene, kanskje. Eller, du kan... Ja, det er mye jeg kan gjøre, skal jeg si. Så... Fuck you. Wait, I'll do this. Destroy. Oh, it's survived. Okay. Knock on it. Den må gå mye fremover, så jeg kan drepe alt det. Enten drepe kanon, eller cannons. No. Og så bombers på rifle. Riflemennene som står der, midt i... I see. Hva for noe bomber det seg, jo? Missiles, you mean? Let's go with their back to shoot, Finally. Finally. Tundra! Tundra! Oh boy! Can't wait! Oh shit! Du kan ha med bomberne, du kan angripe riflemen. De gjør så sjukt. Eller karavellen. Ja, eller karavellen. Wow, holy shit! Oh. Jeg har like infinite reach almost, jeg kan bare sette den i bukta der liksom. Og så bare kan jeg skite på hele det området. Let's go in. Og den der ene... Er det... Anti-tank kan bevege seg også. Anti-tank. Tank. Det kan gå langt. Paratroopers, where can you deploy? You can deploy here. Whoa. Holy shit. Let's deploy there. Boys, better get in. Here, go. Nuclear servers come out of there. What's wrong with that? Yes.
Det er en river, så. Fuck. Submarine, I guess. Go like here. Det er ikke en nuclear submarine, så det går rett her. Så kan man ha en anti-boat shit. Guided ve- Åh, det er guided missile. Holy shit. Wonk. That goes there. And now you go. Oh, it's out of moves for work. Ja, du brukte den til å skyte ned en båt. Skjøt jo ned. Ja, bra. Nå kan du bruke... Nå kan du ha... Kan jeg bombe? Nuke. Åh, akkurat ikke innenfor. Skyt! Hva med om... Det er så nærme. Men det er ikke så lenge til du har... Så kan du nå få... Eller self... Altså. Åh, ja. This is cockpit. Satellites. Åh, hva er det? Computers var igjen. Ja, du fikk du får helikopter på computers. Helikopter gunship. Damn, pretty fire. Ja, ser du, den er laget fra... 99,9%. Ja. Se på helikopteren. Det er egentlig jævlig bra. One aluminum unit specified in modern armor and tank. It's capable of hovering over mountains but takes damage if ending its turn in on one. Really? Huh. Er det noen mountains? Det er mountain der, I guess. Mountain der, mountain der. Det som gjør den bra min at det eneste som angriper ranged unit. Melee unit kan ikke angripe den. For det en air unit, så den i lufta, ikke sant? I see. There's like nothing to do. There's like every single tile is improved. Utenom en ting som jeg ser at det ene byen ikke har lyst til. Du ser nederst der, helt nederst på kartet. This one. Og så ser du øverst også. Så er det sånn her, what happened? What happened to the jungle? Oh yeah, jungle, yeah, that would be nice. What happened to the jungle? 2, 3, 4, 5, you go all the way over here, there. What happened? There. What happened? Fuck, what is this city on drugs? Oh, that's... Ikke noen forskjell. There we go. There. Alert. Alert. Paratroopers, you can actually move. Wow, holy shit. Go up there. Idle moves. Die. Next turn. Yep. Oh shit. Is it right? Opera house. Can I rent? No. They're in one of them. If you not like for going inside. Tank. Punk. Boon. You. Go there. Oh my god, you're so slow. Holy shit. Never like no bay. No roads. No pillows. Ja, der ja. Den kan du sende over til byen. Kan jeg det? Skal du bruke en guided missile, hvis du vil. Oh my god, that range though, holy shit! Yep, det en guided missile, du kan angripe alt! Jesus Christ, oh my god, I can just nuke them. It's fucking out of nowhere, I... Kan den jeg faktisk nuke den byen? Jeg skal ha at det er best angripe... Du skal nuke hvis jeg bruker den. Jeg skal nuke den. Uansett, så er det at jeg bruker den der. Ja, da venter en tur når du får utslaten om bort i tuset. True. Og du kan akkodere battleshipen din. Det er faktisk for seg, men... Hva er det du har? Du har boarding party, exploration, great life, maybe postal life. Ja, ikke sant det der? Eller... Åh, du kunne tatt den der som bare, du kunne heale. True. Ja, ok. Oh my god, what the fuck? Åh, der... That's a
Ja, du kan bruke battleshipen din, ødelegge en unit. Ha bomba. Wait. That's pretty good. Fucking dead. On the spot. Air and ground based inspectors. Ah! Cut on there. Counter door resistance, what the fuck you mean? I don't fucking know. I don't ta Gatlingen. Dere early Gatlingen. Eller? Brukte du fighteren din? Jeg vet ikke. Nei, jeg brukte fighteren. Jeg vet ikke hva de gjorde engang. Jeg vet ikke, jeg vet ikke. Early Gatling. Nice. De kan ikke komme på land og bo på gangen. Du kan heale. Du kan heale mest da. Heale den mest. Du har en tvile bomber. Oh my god, it survived. It's like, I will not give up. I will not give up. It's like... Nice. Alright, let's completely script screen reader. Better. Five turns from the proposed resolution world leader. I have 20 delegates. I am superpowered. Get out this policy, hell yeah. Maybe I'll go down the... Hva med den der city connection-greia? Hva er det den gjorde den? Plus what happens with your city you own connected to the capital and minus negative 5% and happiness in city in non-occupied cities. Ideologies. When fighting in friendly territory, that actually... Det kan være bra. That could be good. Fordi da, fordi... Ja. Fucking potato boys. Like you will fortify me. Go. Oh no. Hey. Du kan jo lage en egentlig teknisk en road, railroad, på alle sausene. Så da er så bare, så gjør det bare drit. Så du vet du kan bevege deg hvor som helst i hele området, det er bare drit der, altså. You need more money, by the way. I need money. Valenta, eller Sito... Samarit, så... no sub. Kan jeg ikke angripe... Why can I not... Have a guided missile. Wait, I can use it more than before? Oh yeah, true. No, you can't use it. You can't use it, isn't it? Okay. Is it worth it now? It's much better against that one. That's a melee attack. Hmm. Are you so trying to hit? Oh my god. Du har ikke noen roadster, så det du må ha alt sånne der forskjellige greier. Det er en, for et vanlig submarine attacks er naval attacks. Hvem er som kom hit? Great artist, what the fuck? What? You're shitting me. Wow. Okay. Ja, men du kan, vet du da. Du kan få det fortsatt. Du kan få det fortsatt. For hvis du dukker sånn her, one turn. Vent da. Oh my god. Influential Miracle 2 out of 3. Ah, ja. Ja, du kommer snart til å ta over hvilken er det du kommer snart til å ta over. Fuck, hvilken er det?
Ja, det er legendarisk. Det er legendarisk. Bare, culture victory in minute. One turn, wait, what? What the fuck? Alright, let me go in there. Oh, I just fucking go here. What the fuck are you supposed to do? Wait, can I fly him over to like... Ooga booga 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 here. Wait, no, that's still... They don't have an airport, fuck. I can't fly all over heat. Yeah. Not sure why not. Cargo ship, what the fuck? Oh. Oh, yeah. Money, you need money. I need maybe. Probably. I don't fucking know if you're supposed to. Production? Mm. Like a lot of production. Gold! Get farted. I can't do that, I don't think it's it. Why not? Like, yeah, why not? Why not? I can't. Og så bruker du ikke den andre submarine nå. Ah, shit. Mjøm! Boom! Jeg husker at de var melee-unit, skal du se. Åh, anti-tanken, jo. Det en anti-armor... Anti-armor melee-greia. Blom. Jeg klarte å vente... Ok, jeg vil si at... Når du tar over... Oh, wait, can I go in there and then attack? No. No, sir. Then destroy freaking battleship. You can send the fighters to bombers, though. Can I just send the... Yeah. Actually, no, I'll just... Hmm. Wait, where are the other units in the back? Where are they? Over there. Som på vei Ife. Som helt rød. Her Peacufully. Der Peacufully. Jeg må gå igjennom sånn, men det two tiles, I need to do like, one, two. There's the road, what the fuck, like, I've been fucking... Gabugaville, I'm a fucking mobilized my army to fucking... farms. Like, just farm. Road. Absolutely no road. Wait, actually, I might make a road, just because of that. Jeg kan bare bombe dem, da. Det en melee attack. Vet du hva, jeg kan også angripe med anti-tank. Boom! Det var heller ikke du så meldingen med slære. Fighter, angripe den som har nesten null liv. Der kan du ta en bomber. Ja, bare drepe den. What the fuck? How the fuck? How? I don't understand. What happens in umgugubul? That was sort of. Umgugundluvu. I can't. When I am in Ungundundu.
Fuck no. You pop music, however, the rest of the world will also succumb to you for the same your culture. No, my eyesight, thank goodness. Yay, international. Shit. Screenshot that. Nå kan du gå tilbake til money. Money making. That's right. Du kan gå tilbake. Du kan gå tilbake til money making, sør. Ja. Jeg har bare laget det I storbyen din. Hva sort of shit being there? CNN Tower. Good science. Speed up science with them. Bomb shelter, also science. Bomb shelters. Den kan være gold. Du kan ta... den kan være gold, og så kan det neste være science. Og så det to byer til. Da kan den følge gå bort til den size-vaka. Kom! Jeg dødt policy, for du vant. Du vet til å dødt policy. Oh my god. Gold. Completed. Se på hvor mye du får 366 turis. Å fy faen. Å. Jesus Christ. My god, that is a lot of culture, and that is a lot for a golden age. My fucking god, okay. New city start with me. Stories, my dude! Sure. Why the fuck not? Rage, thanks. Oh, wait. Oil, there we go. No more, no more. Shit. Damn. That's pretty cool. Yeah. Alright, oh, pretty good. What have you heard? Oh, I'm fighting. Oh, yeah. Bomba. Over. Yeah. Also, yeah. Done trigger. No, three turns. Perfect. Yes. Road. Så vi ser. Battleship, Ulaiden, ferdig. Ferdig da. Ferdig, man. Det kan hyle, egentlig. Eller skal vi sende oppover til å ta over byen der oppe? Ja. Ja, man. Ja. Nå kan du bevege unisen din. Artilleriet ditt og alt mulig kan bevege seg til det. Skal vi se. Da, kan du flytte tanksen? Da. Jesus Christ, de kan flytte langt. Parachute kan virkelig bare gå ned under, men skal vi... Det viktigste at du får artilleriet ditt plukket. Alle fighterne som burde heale. Ja, de burde faktisk heale. Ja. Bazookan har one range. Artilleriet ditt har tre... Herregud,
Ja, men det är perfekt. Det är bara, ja, men du kommer att perfekt för att du kan skjuta med. Artilleri kan skjuta. Ja, artilleri kan skjuta. Ja. Kan du cancel? Vad menar du med cancel? Men. Nej, cancel. Ja. Kan du, alltså bara beväger du en framover. Nästa runda, alltså skjuter du. That's right. Det kan jeg hjelpe i. Battleshipen kan hjelpe i Bulavo. Bulavo, jo. Yes. Battleship. Beat. Jeg kan ikke ta over, så jeg kan vise til å gjøre det. Kan få bli der, da. Ja. Nuclear submarine. Hva du har på denne igjen? Du har en guided missile og en... Rangen er jo sånn 3, 1, 2, 3... Se på rangen på nuclear missiles, du har ikke sjekket det nå. Det helt sykt. Det guided. Range. What the fuck? I can nuke that dude. Jesus Christ, dude. What the... I can nuke fucking... Okay. Yep. Okay. Men da... Kjenner du hvorfor jeg mente det er lurt å ha en fly, for at flyene, hvis du har fly og anti-air på sjøen, så kommer de til å intercepte, tror jeg, hvis jeg husker riktig, hvis de er på vei over den til å angripe. Ok, så da kan du ha aircraft carrier som på en måte clearer anti-air? Eller byer, hvis du har byer, ikke sant? Derfor jeg ofte så har jeg fly eller noe sånt ved... Fly, altså fighter fly og anti-air rundt omkring, på grunn av det at du har muligheten, hvis du har nok, så kan du skyte ned en missile før missilen treffer, tror jeg. Fordi missilen har så altså, mye health før den blir borte. Eller så blir, uansett så kan jeg one-shot, eller ikke one-shot, men uansett så kan jeg at, hvis ikke det hjelper mot nukes, så kan i hvert fall alle anti-airen min kan drepe. Ja, men i Nongoma, Boulevard, jo, ja. Moskva, oh! Well, he won't give me my, the capital. Nei, jeg slutter ikke. Jeg kan ikke det. I don't think I want a deal, take this deal. Nah. Oh, that's right. Ah. Wait, I have a power and just over. Can't you do? Oh, yeah, you can't drop within enemy territory. That's true. Yeah. Okay, du kan nå angripe noen gommer. Noen gommer. Så du angriper noen gommer med tingene dine. Se, jeg kan sette han der. Først artilleri. Lurt. Artilleri. Enten skyte derfra, eller bevege en fra. Is that an instant kill? No way. Artilleri. Embarking people out of war. 50% attack bonus in friendly territory. Wait, am I friendly territory? Nei. Currently afraid, yeah, no. That would be fucking amazing. Oh, I'm fucking dead, what the fuck? Wait, I need the... Okay, but we have tanks. Oh yeah, tanks. Yeah, yeah. Yeah, next, what I should do next. Next, yeah, and then you should ødelegge the other, wasn't it? Da burde du retreate dem, så kan du teknisk sett nuke Bulavo. Yes. Ta en air nuke da, for det er de som er minst verdt, så bare ta en nuke. Yes. Fucking nuke. We coming. Okay. Ready? Du kommer til å treffe... Du kommer til å treffe... Er serveren din... Det er... Jeg er sikker om du kan treffe Summer, men så det ikke. Fordi det er under vann.
bazooka, men nå håper jeg er langt nok under, skal vi se. Det er bare at du kommer til å miste... To tiles. Du kommer til å miste denne kullminen. Nei, ja, det er greit. Bare sende masse... Alle workerne som gjør ingenting kan bli sendt over og fikse alt sammen. Ja, det er akkurat det jeg tenker på. Fucking slackers, just do nothing over here. Så bare send alle workene dine over bort dit og fikse alt. Yep, absolutely. Og så lager jeg railroad. Yes. Min. All of the railroad in the world. Yeah. Okay. You are... Jeg skal vente på nukes. Vente på nukes. Åh, skal vi se den guy med sånne. Åh, a great engineer. CN Tower, go there and hurry up. Fixed. Yeah. Probably waiting for a drop off. Yeah. Yeah, they come here. If you're a submarine on the road. Wait, let me just nuke first. Nuke first, that's what I'm saying. Go for it. White flag. There he comes! Yeah! God. Holy shit. No, I don't care about my work. God. God, tank! Holy shit, now I can just move in. Yep. I can, wait, let's see. Men da, så send battleshipen inn, og angripe med battleships, og så send en soldat inn og bare ta. Så, tank dit. Da kan tanken din angripe. I don't think so, no. Jo, faktisk. Det du må gjøre er bare ta battleshipen dine. Og så kan du angripe. Ok, jeg må være litt. Der. Så har du en til battleship der. Nei. Ja, bare vend oss rundt oss og angriper tanksen. No. Bazooka, no. Så. What do you wanna do with the De blir hyle. Burde det hyle. You kinda just... Jeg skal fighte tree. Next door er det her. Du har en byen. Du har hovedstaden. Sant det. Så battleship der rekker over dit, tror jeg. Derfra fra by der, ja. Der? Ja, den rekker derfra. Men den har tre. Jeg har ikke guide mitt, guys, det er ikke nødt. Flooding, yeah. Nushvanstein. City must be built within 2000 ml. That's inside your city. Okay, yes. Wait, what? Wait, what the fuck? Wait, no, wait, look, Nushenstein, Nushen, what the fuck is that? So, plus 3 gold, plus 2 culture, and 1 happiness from every castle. Jeg bare, mener du alle fra alle castle inni her? That's a good question. Should we build it? Wait, can we build it somewhere else? Must be built next to a mountain. Next to a mountain. We have any mountain, Oh, Fess. Oh, Fess. Oh, good for it. No. Det måtte være to mountains. You fucking shit. No way. Så, ikke det sto? Jo, var det det sto, skal jeg si. What should it be within the house of a house that's inside the house? With
tiles of a mountain. Best guy, get my ears power. No, I have two tiles. Look, so many mountains too, also. Oh, shit, two mountains. Nonida. One, two. One, yeah. One, two. What? No. That is so specific and weird. Nej, men jag tror den ger, jag vet inte om den ger bara sitten eller om hvis alla castle du har boost, boost. Actually, I need all this stuff first. ja. Okay. Kendo, du må få en tråd på. Ok, harbor factory, er det lurt? Harbor factory. Fucking the lighthouse or granary or monument. Alright, this city is dead. Next turn. Okay. Battleship there. Det du gjør nå at du tar battleship. Oh, ja, sant, sant, sant. For det da tar de mindre damage. Tanksen din burde hyle. Og du kan, den solo infantry kan du ta over. Humoku Hundi. Ah, vent. Bonk. Bonk. Kan begynne å fikse alle det radiation. Hva kan du gjøre? Du har så mye radiation. Skal du nuke Ulundi, eller skal du ikke nuke Ulundi? I wanna nuke it. Actually, no, I think the fallout did its damage, but... Det er full liv igjen, da. Then destroyer. Paradrop. I can paradrop here. Where are artilleriet ditt da? Ja, du må sende meg. Yes, road. Nei, det koster penger. That was silly as fuck. Det koster penger å holde roaden. Livet. Du kan ta den. Sånn 23 22 fra Panama. You kind of just det er en nykkel. Du kan, de to der kan du egentlig bare Nei, jeg sa at du kan fylle med guided missiles. Ja. Så har du 4 guided missiles, så... Boom, boom. Ja, det er ikke det. Nei, det er ikke det. Den er nok det, nok. Det eneste du trenger er arteriet, egentlig. Du går dit, ja. Ja, fordi paratrooper der kan spåne inn og angripe byen og ta over byen. Sant. Så du må bare range den fra. Ja.
Battleship. De vil egentlig ha med det. This one has guided missile. Okay, cool. Den kommer jeg antagelig til å bruke der. Eller der. Jeg tror lang range har den, skal jeg se. Åh, det er en som har den der Moskva, sant? 12, ok, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 12. Vent, hvis jeg går dit, så tror jeg rekker. Hvis jeg 1, 2, 4, 5, 6, 7. Bare sjekk den, hvis du trykker på hvor langt går den herfra. Du kan teknisk sett angripe Mosankain. 8, 9, 11, 12. Ja, nå er 12 range. 12 range. Ja. Det eneste som mangler nå angriper er Moskva, egentlig. Hvis jeg setter den inn her, klar. Dette kan jeg teste et eller annet. I can, holy shit. Oh my god. Åh, du mangler jævla Moskva, what the fuck, det er irriterende, ass. Very annoying, yes. En submarine vil ikke ta bort friendliness fra en city-state. Vet du hvorfor? Why? Flaten er under vann. Ah. Så se på alle bonusene til nuclear submarine. Står det? Hva står det der? It's invisible. Jep. En nuclear submarine vil ikke ta bort friendliness med invisible. Ah, så du vil ikke få... Ah, I see. Så jeg kan bare kose med deg. You make road to Ife. Ja. What the fuck are you doing? Men du har en aircraft. Hva skal det være? Det har jeg. Fighter. Transport. Moskva. Nei, Moskva. Angriper Moskva. Nungama. Åh, jeg har alltid angriper Moskva. Åh! Perfekt. Sure, why not? Åh, så du får starte helikopteret. Skal se, sånn. Kabobba. Wow. Holy shit. Wow, I can see this, yes. This one will move up here. Kan oppdere en band, kan oppdere to ting, shit. Du skal flytte over til... Det er ikke flyttet seg nå. Ah, ok, I'll go here then, maybe. Da. Hva er de forskjellige? Bombardments and device unit, naval units, visible range, one mobility. Landing is pretty cool. Ja. Pretty cool. Yeah. Du tar land fordi at du har allerede sub. Yeah. Så angriper hovedstaden. Oh, it's a city. Hva var den der healing-greien? I don't know. Det er sånn healing for flyen også. Jeg tror bare healer. Men først angrip med... Ah, ja. Angrip med battleship. Rocket artillery. Må gå nedover. Jeg kan angripe. Kost det, ja.
attack. Jeg vil egentlig ha noen til å tanke på noen. Mens jeg... You are a worker, you go repair. Repair shit, yep. Battle shit. Gå der. Shit on me. Wait. If... There. Bare å kunne sende bombene dine, og så angripe. Is he gonna survive? Barely. Hva med fighteren da? Yeah, that's better. Great person, great general! No fucking way. Yo. No. Hvilke steder har du lyst til å ta over great general? Det var noen steder her, var det ikke det? Jo, det var... Her! Jungelen. Kan jeg plaske den? Nei, for da ødelegger den. Der! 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 Kanskje. Here? Ja. Ja, da får du... Ja. Ja, for ikke. Ja, ok. Den skal sendes til det der. Hvor der? Skal... Opp. Der. Bazooka-ban. You go. Hva er det helvete som du angriper Moskva? Det beste du kan gjøre, det beste... Skal jeg kanskje bare fly bort dit, for å være flyplass? Altså, det beste du kan gjøre er bare ta en range, og så skyte inn en paratrooper, og så ta over byen. Jeg tror jeg også. Altså, problemet er at den gjør ikke nok damage, den gir bare heal. Kanskje jeg sender over... Hva med å bruke... Jeg kan sende submarine... De kan, altså du kan jo ta paratroopers og skyte dem inn der. Ja. Det er... Damn. Ja. Du kan ta paratroopers, men du har bare én paratroopers, så det er ikke nok. True. Binmill. Binmills. Hubble's teleskop burde lage i hovedstaden din. Yes. Cockpit, ja. Dickpit. Er det noe jeg kan improve? Nei. Kanskje jeg er på andre sine kart? Nei, ja. Der, ja. Ja. Pass. Den healer. Nå må bare finne til hvordan vi skal la drepe den. Du kan tenke seg den nuken og så kaste inn. Jeg kan det. Jeg kan nuken, så har jeg kastet inn... Paratroopers. For vi av stuffet mitt er jo naval. Ja.
Fordi 90% av dette er jo fucking squad. Du har jo units på London. That is true, actually. Oh, yes, but I have to move them through. Shit. Kan jeg fly dem over dit, kanskje? 1 og 3? Hvordan skal du komme deg inn dit? Du må gå rundt, da. Ja. Gå rundt, så spawnen... Jeg får vel gjøre det, da. Det er det beste du gjør, jeg bare send... Der. Ja. Send rundt. Den kan sendes også, eller så vil du sende kanskje... Jeg trenger ikke så mye... Vanlig dudes, vet ikke. Nei, ta de treige tingene bort dit. De raskere tingene er raskere til å gå rundt, ikke sant? Så de treige tingene er bedre her. Gjert, du er nye våre etter til noe sånt. Carrier kan jo bare gå for. Carrier fighter på andre. Jeg har lyst til å ta over her. Ja. Supposed to go there. Kan jeg teknisk sett nuke byen også? Ja, det er mulig det. Gi nuken din fra Carrion til Quasalazilla. Send den nuken over. Jeg kan bare kjøpe en airport. Du kan det, jo. Hvis du sender... Ja, det er nærmere. Hvis du sender nuken din til Nabomba, og så sender den til Kvadzadza, og så nuker du Moskva. Sender nuken min til... Nogoma, og så... Sender den til Kvadasse, hvis ikke du kan gjøre mer. Faller ikke. Da har du nuken der. Da har du nuken neste runde. Evasion 50, ja. Men det betyr at det er 50% sjanse for at det ikke... Det tror jeg ikke, ja. Bomber planes and stuff. Hvor skal den gå da? Det er sånn, dette kommer til å bli sånn land battle, med mindre jeg tar over hit. Det blir noe av de to nuclear submarinesen du har, som ikke har noe i. Kan du jo få guided missiles hvis du vil. Nuclear shit. Da... Er det bare en guide mitt som bare skaffer shit? Du kan begynne å sende troppen din opp, sikkert. Så vil du sende masse workers til nye territoriet ditt for å clear land.
Det burde jeg. Du har jo fått den. Vent da, hva er det jeg ser på venstre siden? Venstre siden. Venstre, venstre. En til. Settleren. Wow. Where are they going? Jeg vet ikke. Se hvor de går, jeg har ikke peiling. Jeg bare mobiliserer noen tidlig. Jeg kan ta en... Hva er sånn shit de har den da? Det er en bi, men de har en til... En bi, der kan du være en jævlig... En båt... båt, sorry, tower. Yeah. Jeg er paratrooper, det er ikke plass til paratrooper engang. Det her, der er ren Navo. Factory... Du har jo filmen, altså. Du har kult. Du trenger ikke å bruke kult. Du trenger ikke kult for noe annet enn bare fakt. Ah, nei, den her brenner det uansett, så... Ja. Den kan du sende over til, hvis du kan sende over til nye territorier til å... Ja, kan du ikke sende over? Når du vil sende, når du får work, så du kan... Men så kan jeg kappe dere selv. Uff, hvor kom den fra? Og den kan neddrifte til Numbumbu. Spinn og fikse kjøtt. Det så mye dritt som jeg har lagt. Så det var jo ikke. Hvorfor? Jeg vet ikke, men ok. Nei, hva er det? Hvorfor er det sånn dritt? Hvorfor gjør vi alle sånn? Hvorfor det? Hvorfor det? Actually, that's... There's no reason to do that. There's no fuck. There's no reason... I don't know, so... Here... You stay there... You go there... You go... Eneste ting du kunne tenke på at det er hvis du skal... Jeg har også slav. Ja. Gjør deg bare klar til transport. Ok, de kan bli her da. De kan ikke bli her, bare for sikker skyld. For å passe på workeren, I guess. Ja. Destroyeren. Hva er det? For hvis du skal angripe Russland en gang, så må du ta... Jeg kan bare sende det nummer. Fy, det fikser seg.
cancel deg. Wait, what? International space station wonder appears in capital. Plus one of scientists, plus one side information errors. Great science to provide more science when users can new technology. When they build to the World Congress. Three great scientists, one time research boost. Yeah. Sheesh! Det er den som skulle angripe byen, Moskva. Ok, den rekker. Oh shit, kjør nok den rekker. Når rynsene er kommet nærme nok, så er det bare å kaste en duk på den. Så løper inn, og så skyter, angriper, dreper. Boom, ferdig. Hvor er det rundt der? Jeg skjønner ikke. Nei, men hvor vil du at jeg skal ta deg med da? Hvis du ser på... Hvor er... Du ser jo hvor... Uten... Perlerne, det er jo inngang der. Ja, ja, men det er jo sånn at hvis du skal få plass til alle unitsene. Fuck are you doing? Guided missiles. Two? Det kommer til å ta jævlig lang tid, så jeg vet ikke om det er verdt å gjøre det. Jeg vet ikke om det er verdt å lage nuclear missiles. Du har allerede to nuclear missiles. Ja. Hvis du trenger flere, så kan du bare kjøpe nuclear missiles også. You have achieved victory through the awesome power of your culture. Your civilization's greatness, magnificence of its monument. Remember the power of artists. Poets will have a beautiful history. Is there? I said literacy 86% approval, 100% soldiers. Land, shit, GNP, shit, manufacturing goods, crew build, population. Can't I wait just one more turn as well? Nero! Huh? Nero. Fucking burn down his own city. Dan Koyo, oh, dude. Shonovark, I see. Du kan ta, just wait, just one more turn. Da fortsetter du gamet. Yes, ranking. Oh, Moscow is fun. Whoa, cool. Wait, where's the nukes? Jesus Christ. Set up late for what's... her, Moscow. Okay, let's go say hi to you. Moscow is founded on turn 0. Maraket blev förhandlad på turn 1. Sådär jävligt. Sulis har startat. Dia, Sulis. Yes. Vars är du en... Du tog lite längre tid. Jaja. Passing the guys, oral tradition, custom culture from plantations. Golden Age, great library. Har du tog över det? Och så tog jag Russia. Da var det tok over det... Rabatt i Spandu, det var... Ja, du tok over, du lagde religion. Så der, ja. Terracotta Army.
Great Greek civilization from du var første leir I jorden. Great light. Great light is Ahmad Al-Mans. Pyramids. War on Ramesses. Mhm, hvor da? Det her, meg. Hvor? Der det War on Ramesses. Shaka the Great War on Catherine, der ja. Der var den. Norgrad is standard. St. Petersburg was captured by the Zulus and was set ablaze. See, oh, det derfor ikke St. Petersburg ble, ble nummer 2. For at den ble set ablaze, så lagde det en ny igjen. Derfor Novgorod behovet sammen. Elefantine is found, ok. Captain Moscow, Captain Zulus. Golden Age, Memphis, og Capture by America, Memphis og Celebrates by America, Memphis. Dette noe jeg tok over. England, det var jævlig tidlig, det var drittidlig, det var liksom sånn... Nei, du har ikke tatt over England nå. Set of place, da. Ja, det Egypt. Ja. Ja, men Egypt er det jeg drev flasker nå. Jeg har kapitlet Notre Dame, Chicken Eats, og... Chinese Colossus. That's St. Peter's is founded. Set Peter Morocco. For Knossos is founded. Oh, there are all of the declares war on Alexander. For Alexander, Raskala, so by the boom, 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 boom. Det her jeg begynte å se. Ja. Det her var herfra jeg begynte å se. Yes. Captured by Morocco. Yep, yep, yep. And then it's like, boom, I am dominant. Dido. Fuck. Yeah. Når vi så på Dido, what the fuck? Dido, dildo. You just... how the fuck? You are there. Right there? No. You... Repair... Scrub Fallout... And then Repair Improvement. Yeah, Scrub Fallout. Let's all repair. Du en carrier med absolutt ingen kvar. Ja, for du har atommomen. I can restock here, maybe? Bombers og fighters, eller en mix, du... ja, du kan tenke seg til dem. Nei, jeg tar bare halv. Hva det du har på da? Hva det missa eller nuke missa? Lem! Du kan just take this out. You can... Wait for... That. There we go. There. Go. Step 3 route with Aventa. You can probably build here. Yeah. You can now go over here. You can go over here. Can go there. And that is jungle. Yeah, that's jungle. I won the game through a cultural victory. Yay! Ooh, I want to dominate everyone. Okay, that's because what the hell is this smoking? No, it's not smoking. Build manual. You here. You just kill. You kind of chill.
Where's the settler? Hvor settleren ble av da? Den fortsatt der oppe, men det bare at den i mørkeområdet, så ser den ikke. Fighter og bobber. Ah, what the hell? Oh, yeah, okay. Du har... Du har... Fighter, bomber, bomber. Jeg mener, se når du tar en vanskelig difficulty, så faktisk det blir sånn her... Du må faktisk tenke på sånn her, faktisk, ja, ja. De kommer med fly, så du må faktisk bruke anti-airen din. Ja, ja, fordi det jeg ser nå, at hvis du kan få så høy dominans som meg... Ja, dette er jo fullt mulig å komme på, liksom, on par med andre NPC'er, da. Fordi, i mange situasjoner det vil det være flere som gjør dette samtidig. Så jeg kan bli aggressiv. Også, det var det jeg lærte, ikke sant? Sånn big anti-air der. Og sånne ting. Åh, oh, what the fuck? Lagde en pi der? What? Wait. Jeg tror jeg fyller kanskje, jeg vet ikke. No way. No, I see it, I see it. What the fuck is this? I'm dumb. I'm fucking legendary, man. I'm fucking legendary. Helikopter. Hvilken var det ene? Det var anti-tank. Var det anti-tanken din kan ha oppgraderes nå, ja. Helikopter, helikopter. Du har jo anti-tank i byen din. Ja, jeg vil ikke ha han tilbake. Der, ja. Boom. Helikopter, helikopter. Kan du nuke også, da, med nuken din. Ta med byen i denne runden. Skal du nuke Moskva, eller ikke? Neste question. Nei, jeg tror kanskje. Du kan nuke denne runden. Moskva som paratrooper, eller skal jeg... Du kan velge. Jeg har ikke så veldig lyst til å nuke det, for det er faktisk en alright speed. Ok, da kan du nuke enten bruke en trukke... Agigda Kada? Hvis jeg flytter til Moskva og tar noe... Eller jeg må ta noe, det er greia at jeg må ta noe. Ja. Siden det er en hovedstad. Ja. Trenger, fordi det var... Har den blitt tatt over av Zulu og blitt... Vent. Det er Zulu sin, så den... det var... Jeg er usikker om det er fordi det er hovedstaden. Det er en stjerne ved siden av den. Fordi nå har de mistet, nå har de mistet hovedstaden sin. Ja, vi får se da. Vi får se når du angriper om du må ta den over eller ikke. For det var jo gamle Moskva sin hovedstad. Men jeg har ikke så veldig lyst til å nuke den, hvordan jeg... Nei, nå kan du nuke noen andre. Nå skal jeg reparere her nede, liksom. Reparere alt med deg. Da kan du nuke noen andre byene rundt deg. Nå for eksempel bruke den til å nuke det jævlig bittre lille byen midt ute i Eitia i havet. Åja, det kan du... Hahaha, det kan du gjøre! Nukes. Bomb! De har laget en til settler, det jævlig Sovjetun... Nei, Russland. Takk! Hey! Helikopter er jævlig bra, for det er fra å være jævlig tre. Som den var i anti-tank, nå er den rask som helvete. Faktisk bra unit, hello. Bare et bite, ikke sant?
Helikopter, helikopter. Completed that, nice. Now go there. Angripe. Kan du ta artilleriet på ditt? Her ja. Boom! Tanksene kan du gå inn. Hey, helikopter! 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 You are going to be helikopter. Wow, boatcopter, holy shit! Boatcopter. Det kan angripe, faktisk. Det er ikke helt safe enda. Ja. Få soften opp litt. Bare soft. Ja, ok. Du kan softe opp med artilleri neste runde. Yes. Så har du den. Aha, perfect. More uranium. Oh, thank god. Yeah. And what's some of the ideology? Russia shows adopted order. Ah. Russia stole industrialization. I don't know. No, it was industrialization. No way. No fucking way! Oh my god. Men Russia ble jo kakblokka i landet sitt, da. Derfor jeg sa at du var jævlig heldig med stedet. Jeg tror jeg var dritheldig, for jeg fikk hele den verden her til meg selv. Og så fikk jeg Egypt der, og så jeg var ikke sånn litt der. Men det var liksom spredt veldig, mens her er det bare sånn... Her er det alt sammen. Åh, yes. Oh! No, I can't burn. Liberate. This horse formerly owned by Catherine. You have the opportunity to return it to them, which will be really grateful. No! Give me that. Yoink. The Rostov is next. Hello? Thanks. Ah, fuck. Time to build some fucking roads up in here. Else we take over the Russian... Ta over Rostov? Rostov, ja. Jeg lurer på, hvis du fullfører Science Victory, ja. Og så tar One Man Tourney på nytt, og så tar Domination. Oh, that could be a possibility. Hva sa du på... Ja, en feil, ja. Nå står det på den der. One of those physical cards I've spilt in Sentry. Du må... lage flere av dem. Du må lage tre stykker. Ja. Nice. Hvor er helikopter der? Helikopter, they're on the bank. Can I fly it over here? No, wait. Okay, I'm gonna fly them all. When I buy it. Du burde sende isolaten du har i London oppover. Du burde kjøpe, ikke lage. At moment, workshop. We don't even have workshop. What the fuck is this? Heal soldaten din. Litt tanks som healer. I want to take over the store and burn it to the ground. Kanskje jeg kan bare add alert.
Crossbowman! Purchase no helicopter. Helicopter, no crossbow. Helicopter, helicopter. Helicopter, helicopter. Kanske vi menar. Ah. Eh? He fled? Oh, when you I capture a bee in Moscow, also var han I Moscow. Ja, ja. Oppstår? Enten Shushun sin bee. Hvilke bier har de, ja? Åh, jeg har allerede I dem. Ja, send til Russia, da. Fuck it, this one is garbage. Du burde sende det når du ser hva helvete som skjer der. Har du bare sendt til Petersburg? Ja. Novogrod vet hva som skjer. Petersburg bare, hæ, what the fuck. Og så har du de to små byene. Ja. Altså, de to tullingene her kan jeg roll opp med this flight carrier and just fucking nuke it. Du trenger en destroyer. Battle sheep. Nei, du trenger en destroyer. Der ja. Where is he? Where is he? There you are. Fine. Den der rass som helvete. Bare se hvor langt den kan fly. Oh my god. What the fuck is this? Fucking anti-artillery er så treg. Og det der uten vei. Holy shit. Outside of her territory. Oh, that's right. Yes. There you. There. Go there. Sin. Airlift. What do you think? Please, some airlift for our tanks there. Miss goes and nuclear server. Og du har guided missile I... Du kan gi fra deg. Ah, ja, sant. Har du ikke? Nei, du har ikke det. Du vet. Oh. There's out on this. Wait. Oh, no, that's... Det atomic bomb. Bomb, ja. Du får... Om en runde får du til guided missile. Skal jeg bombe noe? Hvor lang range? Skal du se så lang range? Ok, så den er fin. Novgorod og Rostov. No way. No way, there's another set move. Please don't tell me he's gonna go where and fuck. I'm not like there. Nei, du kommer til å sette deg på... Det du har raced byen dine. Ah. Ah, her, ja. Ja. Infantry, du går... Kan du snakke med... Snakk med Russland, snakk med Russland. Skal vi se. Discuss. Don't settle near us. Дальше. Это неприемлемо. Okay. Дальше. Du burde sende de tingene du har I London oppover. Altså fra... Ja, du har jo så mange veier her, du kan bare sende dem opp til... Njom! Genoa, jeg har liksom ikke lyst til å bli sure med Genoa, fint nå. Mobile Sam er ikke noe... Ja, ok, jeg sender en. Det rocket artillery. Det Mobile Sam... Men alle de andre unitene kan vi sendes opp for. De trege som faen her, sånn. What do you want? Holy shit, you can go far. Jesus Christ. Yep. It's a tank. Boba Sam, nei, det bare... Det bare ikke bare koser her. Bare...
Åh, oh, robotics! Robotics! Tell dere du kan bygge. Åh, oh my god, vi så spaceship factory! Se, missile cruiser, se på den. Can all three missiles use to hunt down and destroy enemy submarines? Yes! Det der er, liksom, den er ikke sant, can hunt down and destroy enemy submarines. Den er, liksom, anti-submarine shit. Anti-submarine, ok. Så kan holde, eller det kan faktisk... gripe submarines. Ah, så du kan faktisk... Eller, vent da. Vent da, nå skal jeg ikke. Use to hunt down and destroy... nei, det er at du får en boost for submarines. Ah, ok. Og så er den veldig bra trang til å ward off enemy aircraft. Det er at den bonus mot enemy aircraft. Ok. Og så kan du ha tre miss... Den botten er jævlig bra. Og så er det en ranged unit også, så se på den. Hvis jeg husker riktig, så er kanskje oppgraderingen til... Jeg tror kanskje oppgraderingen til Battleship. Free, two free great scientists, there is... Wait, prize. Vent, har ikke jeg en sånn greie? May finish spaceship part with great engineers. And great scientists. These are kind of just garbage. Dot policy, ta en annen policy da, fra... Ja. Ja. Just more gold. Du har jævlig mye gold. Du har jævlig mange science building, så... Wow, plus 100. Vet du, hvor er scientistene dine? Du kan bruke dem til å fullføre... Du kan jo vente i tre turen, så langt de tar de andre. Du trykker på check. 7 turn, robotics, nuclear fusion, giant death job on the robot, 7 turn. Den burde bruke du på. Yeah. Og så på 2 her, når du får en annen teknologi, så bruker du den andre, for da får du XCOM, det er paratroopers til oppdatering. De kommer du til å ha morsomt med. Oh my god. De kommer du til å ha så jævlig morsomt. Am I ready to... No, wait, I need to wait a bit more. Er det noen biler du skal nuke, eller? Så ja. Beat. Beat. Det er også en battleship du kan sende. Eller du kan vente i tre turen, så får du en cruiser i stedet for. Er det noen battleships som jeg har? Battleships? Destroyer. Battleship. Destroyer. Ja. Har du noen... Mobile SAM, Bazooka... Hva gjør du? Du har en Mobile SAM i en... Guided missile. Mobile SAM high. Det var Hong Kong, ja. Burde bevege den litt vekk, så du ikke er inn i territoriet, i hvert fall. Nei, ja, nå er den på barrieren mellom bitene, så. Ja, perfekt der da. Hvor langt kan den gå? Kanskje du kan gå dit? Da må du bestemme deg. Du har tre nukes, to missile nukes, en bomb. Så du har to nuclear missiles og en atomic bomb. Hvilken skal du nuke, og hvilken skal du ikke nuke? Petersburg not. A guy, I don't know. Kanskje. Er ikke bare nuke til Petersburg? Jo, vi kan egentlig bare nuke, siden vi har tre nuclear bombs.
You can nuke this, nuke that, and nuke that. I like that. Alert. Alert. You are going to go build a road. To Numgumba. Numgumba. Infantry, you are going to... Where's that settler going? It's going there. So just to capture then settler. Ah. Okay. Det vi gjør at du burde ta to se på det området som ikke noe. Skal vi se, som du ikke eier. Skal vi se, der du ser, der det du ikke eier, det betyr den ene minen og ene der helt på nord der. Nord. Nå, det blir fuck faen, jeg har satt blindet. Venstre nord! Ah. Nei! What do you mean? Okay, forklar, so... bruk ord, ikke lyder. Zoom inn på Nogoma. På Nogoma, åja, ok. Ja, ser du på venstre siden så det en mine og en farm som du ikke eier. Ja. Ja, hvis du setter soldater der, så kan du ikke sette deg gå forbi. Skjønner. Du må være mer precis. Jeg sa mine og farm, du bare... Mine og farm, du vet hvor mange mine og farms det her, hallo? Som du ikke eier, jeg bare sånn, hæ, er det sånn, hæ, liksom? Sånn, du var jo... Ja, fuck me, ja. Fuck me, dude. Disse boys har bare chillet her. Det kan cannons. Men det, så da vet du, nukes og ikke nuke. Da er det eneste jeg tenker på, det er du ikke... Du må ha en melee, du må ha noen tropper til å bare ta over byen. Når du nuker, så må du ha mye der du ikke skal nuke. Hmm. Kanskje jeg kan gå på siden der og inn her? Oi! Excuse me. Se, der du nuking av hva du sa... Fordi, ok, så jeg kan nuke her, og så bare pløye inn her. Og så på en måte sakse. Liksom komme din dit fra alle sider, liksom. Ja, altså, så du nuker St. Petersburg, nuker da? Novgorod kan jeg også nuke. Ja. Kan være lurt å faktisk nuke hovedstaden, for at de er så mye liv. Og så har du T. Momak, som er perfekt for en kjøby, så... De båtene som angriper til Momak. Ja, båtene her er det, this will just... Yeah. Og så... Nuke... Kanskje jeg skal bruke guided nuke missile på det her. Og så, du har en til igjen også. Som er der. I Wittenberg. Ah, her ja. Nuclear missile. Og den... Kan nuke... Hvor langt kan den som er i Moskva, hvor langt kan den reise? Den bomben? Se. Ok, så kan den ikke så langt. Det kan duke der. Kan duke der. Kan duke der. Det er den som er der, ja. Hva med den i Moskva? Ikke St. Petersburg. Hva med den i Moskva, da? Nerker den? 12 ties 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ja, den rekker. Ok. Så da bruker jeg den der, den der. Ja, eller noe, ja. Den der. Ja. Ok. Hvis ikke du hadde sånn uke i Novgorod? Nei, Novgorod ser lett ut, for den der en uke der... Og så har du soldater her, så da må vi bare... Guardian missa, jep. Ja. Jep. Og så har du... Så først, få tak i cruiser boat, oppgradere battleshipene.
Yep. Og så, next turn etter deg, så kan du bare erklære krig. Ja, du kan clean ut dem, for da får du Death Robot, og så får du XCOM. Vent, XCOM teknisk sett en sånn der... Ja, den, du kommer til å se den, det så jævlig. Tenkte du trodde Power Troopers var bra? Vent på fucking XCOM, ass. Power Troopers sånn alright, det bare det at de ikke så veldig ut. Nei, men de kan liksom bevege seg litt. Da bare glede deg til XCOM. Ja, for, ok, grunnen til at jeg ikke har lyst til å duke Novgorod, jeg har alle troppene mine her. Ja, det sant. Og ikke rust over heller. Ja, da bare venter vi litt i den. Det var litt morsomt. Få lage en Death Robot, så klart. Må jo ha en Death Robot. Ja. Og så... Oppgradere Power Troopers til XCOM, for det bare helt OP. Ja, den fan! Jeg husker ikke om det er Death Robot, er den opp... Unik... See, maybe you should just... Go up here. Det eneste er Death Robot, det er sånn der... Death Robot er... Ordentlig Death Robot, det er ingen... Det er sterkere. Det er ingenting bedre, det er som bare overpowered spot. Det er det at, du kan drepe en Death Robot hvis du har mange units, men det er ingen units som alene kan drepe en Death Robot. Ok. For en Death Robot, hvis du går på tech, du kan faktisk se Death Robot, Nuke Fusion, strength 150, og da moves 5. Stronger than any military unit in the game, what the fuck? It's not beneficial from a defense team. Okay, so it's like, it's yeah. Not balanced, but it's still like, you can't actually kill it. And... Yeah. Men ikke sant, så den... Den er minimum 50 sterkere enn alt bort annet, ikke sant? Se, for eksempel, Cruise Turbo var jo 100. Så det den beste range-uniten som finnes. Ja, jeg tror det. Ja, og den Death Robot er 150. Battleship av 65. Hva så du der? Denounce. Okay. City, cancel from Russia. Rush for bad. Denounce you. Yeah, yeah. You guys. Ikke det at du lagde... ...inni byen, men... ...du bestemte deg for ikke lage railroads utenfor byen, der du faktisk skulle gå. True. Oh my god. That's pretty dumb. I agree. Oh, the missile is ready. Kaboom. Du kan egentlig sende de til Petersburg. Oh, to Rostov. Oh, yeah. Ja. Du kan også sende... Kom inn dit. Åh, oh, yes, perfekt! Ja. Novgorod, Rostov. Rostov kan bli reifert av tanks. Novgorod. Og artilleri. Go. No, it's just out of reach. Ah, bruh. Du kan forlåt, jeg tror du fortsatt kan angripe med å ta Tyson ved siden da. Det blir litt mindre damage. Hmm, ja, sant det. Vent da. Er det mulig å få en... Nuclear bomb på en... Nei, er det mulig å få en nuclear missile til å treffe der?
aldri bare en tile nærmere. Hvis... Men hva med den venn... Sett T-Morak? Vent, hvis jeg går dit... Er det nærmere nok? No! Ja, men det, hvis du er på T-Morak, på venstre siden, eller hvis du, hvis du egentlig er... Ja, hvis du er der, så er solen treffe. Ja, men da må jeg inn dit først. Da må jeg, ja, men først drepe T-Morak. Først, ja. Destroyer. Ja, destroyer. Carrier. Destroyer covering. Destroyer there. Boom. Og så er det en tom carrier. Du burde kjøpe... Nei, du kan ikke ta det, du må ta det. Du kan jo ta missiles i carrier bolten, som kommer om en eller to turns. Det er sant. Så... Så jeg kan ta... Du kan teknisk sett kjøpe en nuclear missile, ta den i carrier bolten som kommer. Og så dobbelt en nuke en av de byene som er. Det koster mye å rane med at de kan bruke det. Det bruker én bare. Hvis jeg tar over, hvor er det der, uranet? Der i... Der er to sider. Hvis jeg tar over her, så får jeg... Plus 4 uran. Ja, men det går sikkert fint. Ja. Production. Burde du kjøpe en bomber eller fighter og så dra i carrion? Ja, det tror jeg. Her er det meg til. Hvor er carrionet? Der nede. Jeg husker ikke om det er battleship eller carrier som er til cruiser, det husker jeg faen meg ikke. Jeg synes at du viste det, men jeg vet ikke. Så er det på fighter og bomber som jeg kan loade på der. Jeg kan plassere dem inn i der da. Han har... Bazooka menn der, synes jeg. Har du artilleriet? Den er viktig å få fremover. Ok, det er to turnstiles for the carriers. Nice. Jeg tar bare lurt, tenkte jeg. Dekker hva jeg ser oppover. Ja. Bare lukking inn. That's about it. Yeah. Oh, you, I don't care. Fuck you. Da, hva med trepassingen ife? Hvor er det da? Gjerne mine. Er det submarines, fordi submarines er rett og slett for? Nei, det er jo immiscible da, så skal vi egentlig ikke gjøre det. Kanskje er workeren din, kanskje den er akkurat faktor å være inne. Ja. Du har jo liksom hatt to submarines inne i Wettenberg i sånne evigheter. Jeg har jo det. Artilleri. Det er den... One more turn, ey. Altså, den mobile Sam kan egentlig bare være der. Jeg føler ikke. Bazooka.
kan trykke space, så hvis vi vil gjøre det ingenting. De ble sendes innover til faktisk det som faktisk er. Ja, den skulle okay, til... Det er en nuclear missile, den skulle til ubåten da. Nei, den skulle til missile cruiser, som du får med en... Sånn, ja, om jeg får med... Den rekker Novogrod og Rostov, perfekt. Jeg har ikke brukt patokken engang, jeg glemmer at du ser det. De skulle sende til cruiseren, ja. Bomber turn. Spacecraft. Oh, what's up? Spacecraft. A factory? Hmm. Nå! Vent. Da. Battleship. Nå, ok. Er det carrier? Er det destroyers? Er det carrier? Er det nuclear missiles? Nuclear submarine? Destroyer? Kan vi ikke... Da fuck er det der? Er det en egen spesiell greie, eller? Ja, det ser sånn ut. Ja. I didn't know. To be honest, det er så lenge siden jeg har spilt. Missile cruiser. Range strength 100, fuck. Jeg får det sikkert. Må det være det da. Fuck. Nå kan du få det igjen. Giant air robots. Og så kan du bruke en til. Der ja, så kan du bruke den neste runde. To turns, one figure. Du får en spacecraft factory fordi du lagde Manhattan. Ikke Manhattan, men Apollo program. De andre byene har du ikke det. Det er paratroopers, kan du nå få dere. Paratroopers. Holy shit. 40 gold. Prøv, hvis du vet om du får dem inn i by, så... Hvor langt de kan fucking gå? De er helt unbelievable. No moment, cast a pillage. Wait, paradrop. Park in. Hit the Google or cover. Hvis du tar dem med en bil, kan du ta dem med en bil. Nei, du må vente en tur. Men fy faen, de er så jævlig åpne. Du kan teleporte i sånn halvparten av kartet. Herregud. Alright, jeg tror jeg er klar, ja. Det er klare krig. Du burde ta battleshipen oppover da, fra byen dine. Hva mener du nå? Hva her? Den... ikke der, battleshipen på, navnskittene. Ja, de båtene der. Kom, du møter litt. Du kan jo gi den til en, submarine. Godt.
3 missiles og 100 strength. Ah, god! It's so fucking good! Yeah. It's so fucking good. Der, it's a cruiser, er du ikke der? Ah. Wait, kanskje jeg må sette han litt. Skal vi gå inn da? XCOM, åh, fy faen, jeg er så bra. Ja, den er etter boost da. Du kan kjøpe en death robot også. Skal vi se. It's so fucking good! Death robot, what the fuck? Yeah, it's a giant death robot. En giant death robot kan faktisk ta over en by alene. Shit's about to go down. You ready for war? Jeg kan jo bare starte med en nuke. Ife, kanskje jeg får lage litt bedre. Something happened. On that note, this is only lucky because hey, International Space Station. Yes, I would like. What is this? Each world wonder provides 3+ talk to this city. I don't really care. Okay, can I just take negative on? Okay. Can I miss? Tom. For a flight station of space station, so yeah. An aqua shit. Aqua did it. Aqua did it. No. Worthless front destroy. Du kan lage en der. Smart. Garbage. Nå, se på den tanksen du får på lasers. Nei, morsom. Du får fighter jets, og så får du modern tanks. Hvordan installerer jeg denne nå? Marken etter skottet. Hva er det jeg skal gjøre med det nå? Hvis... Hvordan gjør du dette her da? Om du beveger den inn, ut, til... No way. Kanskje jeg må ha et functioning... Kanskje jeg må ha de 3 første delene først, og så kan jeg montere den. Åh, jeg tror det er noe sånt om å ha alle delene. Og så bare montere den sånt, ja. Nei, faen, så lenge siden jeg har gjort scientific midrip da. Giant death robot. Make it move. Du kan ta den mot Agita. For du skal jo ta over. Holy shit. Ok. Plan? Hvor? Denne nuken går... Ah, shit. Dit? Agita? Ja, den går dit. Ja. Denne nuken... Der... Går dit. Den nuken her går dit, og så går... Du har en nuk nede. Åja, jeg skal prøve å busse opp, sånn at det... Sånn. Der. Åh, shit. I don't fucking know. Faen, så skjønner jeg. Wait, no, ok. Nuke først, kanskje? Så angriper de jævlig kattene. Nei, da starter vi. Åh, fyrt. Grisser, it's okay. Are you fucking ready? Så, hvem er vi starter? Skal vi starte med Russland også? Kan
Hvorfor ikke bare ta en XCOM inn I byen din? Jeg vet, lover deg, det verdt det. Og så angriper du, og du kan ta paratrooping. Ja. Se deg for paratrooping. Så langt den kan gå. What? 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 Se på... Shit. Se på... Se på andre siden, se på... Så må vi begynne. What the fuck? Tror du... What? It can go anywhere. XCOM, baby! Det så fucking... What? Det en 100... Det en 100 strength. Kan teleporte hvor som helst på hele kartet. 49 tiles? Yes! You will still have room to perform all your actions. No, fuck. Og det en 100 strength, jævlig... Herregud, den så bra. Alright, that is literally the most broken shit I've ever seen. Skal vi angripe Sushun først? Jeg vet ikke. Ja, vi kan det. Eller har du lyst til å spare Sushun til slutt? Jeg har lyst til å ta av en overgrød og ta av den her, så jeg kan faktisk få liksom... Jeg føler at det hadde vært kult å bare... For at hvis du tar over Nordic, så må du jo... Ja, prøve å ta St. Petersburg, som bare irriterende. For det så langt unna. Ja. Og, men hvis du tar over 27... Du angriper ja. Både St. Petersburg og Novogrod og Rostov. Ja. Og så er det også... Så vil du også få... Forhåpentligvis nok tid til å fullføre tech-treeet, så du bare er... Har ikke gått gjennom alt. Nei, takk for det klærer jeg mål på begge. Begge? Ja, hvorfor ikke? Jeg kan knuse dem. Det ikke bare bedre å ta... ta... Sushun først. Først, ok. Alright. Aircraft station. Wait. Oh, wait. Da jeg... Der, ja. Den var... Er dit. Yes. Der. Åh, oh, der ble jeg også morsomt. Se på alle unitsene. Kaboom! Deilig. Delicious. Og stopp nå å bruke nuclear missilesene dine. Time to go in. Ta først nuclear missilesene på hovedstaden og... Kanskje. Nuclear missiles? Hvor vil du ha en nukem? Dit. Se hva det ser her, ja. Det her kult. Så nå. Nyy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 
sub-dimension. Herregud. Det hele skitten. Jesus Christ. Nei, du har en til igjen også. Du skulle bruke. Ja. Du har en til. Jeg skal bruke den her til neste. Jeg kan kjøre den. Og du er i krig med Wittberg. Med Wittberg? Ah! But cheap. Ok, hva skal jeg... No ships? Skal jeg dunke den da? Hva skal jeg klunke først? Skal jeg nuke... Hva skal du nuke nå? Fordi greia med at jeg hadde den der var at jeg skulle nuke den. Men du kan jo nuke den også. Jeg kan save den. Nei, jeg har ikke tenkt å nuke det, sant det. Du har jo en... Du har en til nuke med guided missile... Jeg kan nuke den her. Kan det. Jeg har en nuke til. Ja. Jeg kan bruke på St. Petersburg bare for å få den. Sånn. Jo. Det her så stort. Jeg elsker det. Where's your fucking great engineer, bro? Se på alle øynene rundt. Dø. Alt er dødt. Let's move in. Let's move in. Let's move in, boys.